så ble folk som trodde annerledes enn det som kongen bestemte i England, forfulgt for sin egen tro. Men i Amsterdam så var det et fristed for folk som trodde annerledes, og en mann som het John Smith, sammen med flere andre fra England, dro som flyktninger fra England og her til Amsterdam. Og det ble tatt inn i dette gamle bakeriet, som fra 1600-tallet. Dette var noen mennonitter som drev bakeriet, og lot de få lov til å bo her. Og her leste John Smith Bibelen sin, og så at hvis du trodde, så trengte du å bli døpt på din egen tro og bekjennelse, ikke bare som barn. På bakgrunn av det så døpte han først seg selv, og deretter så døpte han resten av menigheten. Så i 1609 så startet den første baptistmenigheten her i Amsterdam. Og det den bevegelsen de fortsatt en del av den dag i dag.